heter Morten Mortensen, og jeg leder for Fjordnes på håndball. Vi har Vestekøp nå. Det er tidens oppkjøpning, 70 dag. Vi kommer til å spille ca. 150 kamper. Vi har 800 deltakere med trenere, dommere, spillere. Vi er superfornøyd. Vi har spilt kamper i går, bongas i dag, og vi spiller kamper i morgen, pluss finaler. Vi importerer 370 mennesker, og vi spiser de. Dette er rett og slett en kjempedugnad for utrolig mange flinke støttespillere i klubben. Og vi er superfornøyd med å ha 45 gjestende lag fra 21 forskjellige klubber. Vi er utrolig heldige som får lov å få en sånn tillit av alle de gjestende lagene.